Vi har kunder som 100% innenfor TikTok, fordi ja. Det ikke så stor risiko i den bransjen de i. Og så har vi kunder som veldig tydelige på, og som har tatt et standpunkt internt, at TikTok kommer vi aldri til å publisere innhold på. Men så jo de kortformatene, de finnes jo i ganske mange av kanalene. Du kan bruke YouTube Shorts, du kan bruke Reels-funksjonen på Instagram, så det jo fortsatt veldig likt innhold. Ja, altså, vi blir ikke kvitt vertikal video, selv om for eksempel det skulle enda med at TikTok blir forbudt i Norge eller i EU eller i USA eller hvor det måtte være. Vi blir ikke kvitt vertikal video, og så det jo må man jo se forbi bare sånn rent hva TikTok men altså, TikTok har hatt enorm vekst, det har bygd seg opp en enorm brukerbase. Og det jo fordi det fungerer. Folk liker det. Folk synes det gøy. Folk engasjerer seg i det. Og der det et marked, der vil det være et tilbud. Så om ikke det heter TikTok, så dukker det vel opp en ny app om et år eller to. Men det jo det som gøy nå, for jeg har venner som har valgt å ikke ha TikTok, fordi de synes de bruker så mye tid på Instagram. Ja. Men de sitter og sender meg reels, som jeg så for 3 uker siden, på TikTok. Ja. Fordi det egentlig en TikTok-video som bare også publisert på Instagram. Så det jo sånn det beveger seg.